autograf! Autograf! De står i kø for å få litt ekstra oppmerksomhet fra skolens nye superstjerne. Heia Jordan! Heia Jordan! I kveldens episode av Norske Talenter blir dommerne satt ut av 8 år gamle Angelina Jordans talent. Jordan verdens lykkeligste å synge. Hun det. Hun en superstjerne. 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 Hva føler du inni deg når du synger det? Jeg går i en annen verden. Jeg liker Billie Holiday. Og som Nancy Sinatra og... Hvorfor liker du sånn voksenmusikk da? De er fine, og de er annerledes. Tross sin unge alder har hun allerede rukket å synge for andre superstjerner. Som her for Little Steven, som en venn av en slektning. Også han imponert. Very good, very good. All right. Altså, det veldig spesielt å høre et barn synge på den måten. Hun har et spesielt talent for jazz, vil jeg påstå.